Hva er rekkefølge? Kan bare begynne, du, Isak. Hei, mitt navn er Isak Kyrre Lichtverk Bjørn, og jeg var sommerstudent hos Sparebank 1 Utvikling sommeren 2020. Jeg studerer på NTNU. Mens jeg jobba hos Sparebanken, så var jeg masterstudent ved nanoteknologistudiet, og nå har jeg fortsatt på entreprenørskolen på NTNU. Hei, mitt navn er Steffen Ekeberg Bråten. Jeg går på UiO og var sommerstudent hos Sparebank 1 Utvikling sommeren 2020. Når jeg begynte på sommerjobben, så hadde jeg akkurat blitt ferdig med en bachelorgrad i informatikk, og er nå masterstudent også ved UiO, hvor jeg studerer informatikk, programmering og systemarkitektur. Ja, jeg heter Kristoffer Håkon Håkonsen, og jeg jobbet også hos Sparebank 1 Utvikling i 2020. Da var jeg akkurat ferdig med tredje klasse på datateknologi ved NTNU, og nå er jeg i gang med fjerde klasse. Hei, mitt navn er Mathias Lundalen. Jeg er 29 år gammel og er fra Rælingen. I våres fullførte jeg bachelorgraden min i dataingeniør ved OsloMet, og har nå startet på en toårig master i datateknologi ved NTNU i Trondheim. Og sommeren 2020 var jeg også sommerstudent ved Sparebank 1 Utvikling. Det vi gjorde hos Sparebank 1 Utvikling, var å Da klipper de der. Det vi gjorde hos Sparebank 1 Utvikling i sommer, var å lage noe som vi har kalt smarte vaner. Dette er et system som analyserer folk sine forbruksvaner og prøver å gi dem bedre innsikt i hva de bruker penger på, regelmessige transaksjoner, og gi dem verktøyene, kan du si, for å få orden og kontroll over forbruket sitt. Vi startet vårt prosjekt med en innledende designsprint sammen med utviklere, designere, prosjektledere og produkteier innad i Sparebank 1 Utvikling. I løpet av 3 effektive dager klarte vi å komme opp med en idé, lage en prototype og gjennomføre brukertesting. Neste steg var å få planlagt hvordan vi skulle implementere prototypen vår inn i nettbanken. Vi utarbeidet en arkitektur for dataflyt og datahåndtering for både frontend og backend. Ja, og vi stilte, eller vi fikk velge teknologier vi ville bruke selv, men vi endte opp med å bruke React og TypeScript i fronten. Ja, og i backend så endte vi opp med å da bruke Spring Kotlin. For min egen del så tror jeg det jeg likte aller best med å være hos Sparebank 1 Utvikling, var at det var så mye fokus på læring. Det var et skikkelig godt miljø hvor du fikk utrolig masse hjelp. Særlig for min egen del, som ikke egentlig har veldig sterk databakgrunn. Var det et skikkelig godt miljø for å bli bedre kjent, både med fronten og backend-teknologien. Ja, det jeg også likte, var også dette med læring. Men Sparebank 1 Utvikling har jo noe de kaller fagdager, som er en dag i uka, torsdager, hvor du får lov til å gå i dybden på egentlig hva du vil. Enten om dette er i en kollokviegruppe i selve Sparebank 1 Utvikling, enten det er noe kurs som er laget for utviklerne, eller om det er bare noe du vil fordype deg i selv, da. Personlig så fikk jeg tatt en React-sertifisering under mitt opphold hos Sparebank 1 Utvikling. Det jeg likte best hos Sparebank 1 Utvikling, var at i løpet av den første uka vår, så hadde vi alle sammen skrevet noe kode som havnet på nettsidene til Sparebank 1. Og med mindre noen har tatt det bort, så er det der fortsatt. Og jeg syns det bare var kult å vite at en uke inn så hadde vi gjort noen endringer. De lå der, de ble faktisk brukt. Og bare det å tenke på hvor mange som har brukt den koden, eller opplevd den koden da, siden da, det syns jeg er ganske kult. Det jeg syntes også var kult, var at men det vi jobba med, er at vi sto veldig fritt til å velge både teknologier og tegne opp arkitekturene selv i forhold til hvordan vi ville løse våre problemer. Og ved siden av det så var det også veldig stort fokus på det sosiale. Og vi hadde flere sosiale happeninger både på kveldstid og midt på dagen i form av bordtennis, blant annet. Nice. Så det vi har lyst til å si til deg som ser denne videoen, er at du burde søke sommerjobb hos Sparebank 1 Utvikling. Fristen for det er 1. oktober. Det kan du søke på her på sparebank1.dev. Søk i dag og få en fantastisk sommer i 2021.